Norge vil ikke hente ut barna. De må komme seg til en norsk utenriksstasjon. Men lokale myndigheter kan ikke løslate IS-familier uten at hjemlandet har kontroll på dem. Hvilken straff føler du selv at du fortjener for å ha vært med i IS? Jeg har allerede fått straffen nok 6 år uten familie, men det er nok. Hvis du ikke får komme hjem, hvordan ser du på det da? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet ikke. Det var et utklikk. Jeg vil virkelig tilbake til familien min. Det er det jeg ser mer om. Nå som terrorkalifatet går i oppløsning, ber mange IS-ere om hjelp. Også den norske kvinnen. Jeg bare sier til dem at jeg angrer på at jeg stolte på det mens jeg stolte på. Og gjorde en feil. Jeg vil bare gjøre ting godt igjen. Så hvis det er mulig, så vær så snill, hjelp meg opp. Jeg vil bare gjøre barna mines fremtid litt bedre. Jens Frølich Kolte, hva gjør norske myndigheter for disse kvinnene og barna deres? Dette er en veldig krevende situasjon. Alle norske borgere har rett til å komme til Norge, og det er også mulighet til å gi konsulær bistand til norske borgere som er i utlandet på generell basis. Men FN mener at Norge er forpliktet til å hjelpe barn av norske borgere i denne IS-leiren. Hva konkret gjør dere med det? Vi er forpliktet til å ta imot norske borgere som vil til Norge. Hvis man vil ha hjelp og konsulær bistand, så må man ta kontakt med utenrikstjenesten. Vi har ikke registrert en slik henvendelse, men på generelt grunnlag så gir vi konsulær bistand. I denne situasjonen så er situasjonen på bakken så uoversiktlig og risikofylt at vi ikke risikerer norske diplomater inn i disse områdene, men det er mulighet til å få konsulær bistand. Jeg skjønner at denne situasjonen her er veldig vanskelig, men det er små barn vi ser her. Hvilket ansvar føler norske myndigheter at de har for disse barna? Barnas situasjon er veldig bekymringsfull. Det har også statsministeren vært veldig tydelig på. Det er mange europeiske land som er i samme situasjon som Norge nå, så vi er i tett dialog med våre naboland, større land i Europa, som er i samme situasjon om hvordan denne saken bør håndteres best mulig. Og nå er det jo i Syria. Hva gjør man for at syriske myndigheter skal håndtere denne strømmen av flyktninger i leirene? For det første er det veldig viktig at det er humanitær tilgang til disse leirene, spesielt denne leiren som var innslaget, så er den humanitære situasjonen alvorlig. Det jobber vi for. Norge har jo også gitt omlag 11 milliarder i humanitær bistand til Syria og nabolandene de siste årene. Så det er en situasjon som på humanitært grunnlag står veldig høyt på dagsordenen, og noe vi jobber veldig intensivt med. Takk, Jens Frølich Holte.